Hei sann. Da var vi på tur igjen. I dag har jeg tenkt meg en tur innover på Skrim. Følger veien et stykke, og så rusler vi innover mot Krokvann, Hantefjell eller sånt da. Jeg prøver å fiske litt. Så vi ser hva det blir. Og henger på. Der er det nå. Det har gått en liten time. 3,5-4 kilometer. Kommer litt av skur borti her, så jeg måtte hive på litt trekk på sekken. Dra på meg jakka. Det ble varmt. Nå er det sol igjen. Vi ned til første alternativ vann. Jeg tror jeg skal gå litt lenger. Vi får se om det noen her. Ser sånn ut nedover her. Så går litt forsiktig når det er tung sekk. Ikke risikere det nå en par uker før jeg skal på Hardangervidda. Det er fint her da. Gangen. Ja, vi fortsetter det neste. Ja, fiskelaus. Hit gjør turen i pinsen. Eller dårlig resultat. Så da prøver vi neste. Da har det snart gått i en annen time, tenker jeg.
Hørte du? Ikke en lyd. Så deilig.
3-5 måltid. Og en pen igjen. Ja. Det deilig. Ja. Da det fortsatt lørdag. Og jeg på vei hjem. Ikke noe fornøyd. Selv om jeg fikk fisk. Så klarte jeg faen meg det store å tråkke på stanga. En idiot. Ja, ja. Sånn er livet. Ja. Det ble en fin tur så langt i hvert fall. Så da. Trasker jeg hjem da. Bare investere i. Jeg har gått med å jobbe litt ekstra i ferien. Amatør. Det var det. Hei igjen.